bygget tar lang tid å sette opp. Det er lenge siden vi begynte å planlegge bygget på Stoknes til at vi skal ta det i bruk i 2014. Det er en vanskelig øvelse. Og i og med at det tar så lang tid med å få planprosessene i havn og få bygget opp og gå, så opplever vi også